tøffe gamle damer har vært på tur igjen i klippene. Tøffe gamle damer koser seg dagvis i fjellet. Hei, captain. I dag er det sol. Det er bra. Da, Tove, fikk du endelig bruk for militærkjorbrillene dine. Så er de så kule. Yeah! Ser ut som et insekt. Jotunene kommer flyvende fra Jotunheimen. Og vi er så godt som pakket. Ja. Jeg er spent på hvor langt vi kommer i dag. Jeg klarer det selv, sier Tove. Så må jeg ha peanøtter, rosiner og sjokolade. Bare nyte det å være her oppe. Ja. Tove rister telt. Liten tørk, for det er sikkert litt vått under også. Nå har vi snart klart avgang. Tove driver og tar på seg knebeskyttere. Der er den, ser du det? Det gir varme rundt leddet og litt støtte. Det er smart. Da var det Kiro sin tur. Han bærer tyngst altså, i forhold til kroppsvekt. Han bærer ikke så tungt nå, da. Det har blitt litt lettere, for han bærer vår mat. Og vi driver jo etter hele tiden. Det var kjekt med reinsdyrhorn. Snadder når man ikke kan få sau. Da er vi i høyden. Ja, her er jeg. Hei. Da er vi i høyden. Vi skal da bortover mot de brattene her. Det skal bli kult. Da er vi altså på vei til Masingkjønn. Skal vi passere Masinghølet. Tur med utsikt, sa Asbjørn. Det snør borte fjellet langt der borte. Takk til Asbjørn. Det var heldigvis ikke opp der vi skulle. Vi ser ikke bitte i kanten av det godt her. Ja, vi nærmer oss. Det var bra. Da ønsker jeg meg et sted med le nå, ja, men vi får se når vi kommer bort der. Vi er som vanlig litt slitne gamle damer på tur. Ja, men lykkelig da, for at vi nådde hit. Ja. Helt hvordan vi skal komme oss videre, det vet vi ikke ennå, men nå må vi lande her først. Først må vi vel få opp et telt, tenker jeg. Ja, skråningstelt. Et skråningstelt. Jeg tror den heter vintergrønn og er en orkidé, men jeg er ikke helt sikker. Men den er lekker. Må filme nå før vi skal slå opp teltet rett ved siden av. Så ankrer vi deg til det, Kiro. Lengter du etter å få opp teltet, Tove? Ja. Ja. Kuleste campen vi har hatt. Ja, du må filme fra den enden også, så ser du skeiven der. Så ser det så skjevt det her da. Ser du der? Ops. Og utsikten da. Her må det være fint å kjøre med bikkjer ned på flata der. Så er det bratt ned her da. Det med bekken, jeg tror akkurat det her gir oss le. Ja, ned i bekken her. Da er Asbjørn og Rådast å gå på høyre side av bekken nedover. Her sitter Kaja på platået og lager middag til oss. Beef stew. Det blir bra. Kaja som er kokk i dag. Jeg tror ikke det er noen kokk i verden som har så bra utsikt som det her, Kaja. Det er heldig. Ja. Så langt. Ja. Ja, vi skal bare nyte det å være her oppe. Ja. Nå koker han! Dette tror jeg er det vakreste stedet vi har vært på under turen, altså. Det blåser selvfølgelig. Men du har funnet en sti, altså? Ja. Ja, den er jo helt etter angivelsene da, med på høyre side av bekken og sånn.
Kanskje vi klarer i morgen også, da? Ja, kanskje. Ja, en som er glad. Ja, så inget. Men storfisken, den forsvant. Ja, han var etter da. Han var etter. Min Men det er to som er glad i hverandre, altså. her kommer jenta mi også. Ja, kom her du. Ja, kom her da. Kom bort her. Kom her. Kom her. Ja. Au. Hun er min, sier Giro. Ja, han sier det, vet du. Ja, han sier det. Nei, det er Tedja får masse kos i jorda. Her har vi springen vår. Deilig friskt vann. I kveldinga hentet Tove vann for siste gang for i dag. Ja, fin spring. Dette er ferskvann og bare å drikke, vet du. Og vi skal ned bratten der i morgen. Jeg hadde ikke grua meg hvis ikke jeg hadde hatt Kiro. Men jeg har Kiro. Ja. Hei, Kaja. Hei. Jeg er trøtt, jeg. Ja. Det er lov å være trøtt når man har gått i fjellet i så mange dager. Da er det godt man kan sove. Ja, det er godt det ikke skal regne i natt. Ja, det er kjempegodt. Og vi skal ned så bratt i morgen. Ja. Kveldsstund ved teltet. Det er iskaldt. Og vi har krabbet ned i soveposene. Med alt vi har av ulltøy. Ser du, det er vakkert. Å, fytti så vakkert. Da ser dere i morgen. Dette er ikke lett i Saueland. Sitter Kaja og bikkjene ved Langsuabua. Forlater vi fjellene våre. Det er siste dagen vi har gass, Kaja. Det er utsikt, altså. Når bikkja ser ned på steinbua helt nedenfor stupet, der det går en 8-12 sauer. Da hører vi sauebjellene, og så hører jeg ravnen. Jeg våkner nok. Ja. Morgengrauten i gang. Ja, i gang igjen. Yes. Femte dagen. Jeg prøver å pakke ting og tang ned i sekk. Og så sier jeg, her er posen min. Siste dorullen. Hvordan går det med gassen? Det er minke fælt. Det er snart ikke mer gass. Kan hende vi har til middag i kveld. Ja, det hadde vært deilig. Der går det mer enn 10 sauer. Å, men der skal vi. Ulv. Med 2 ulver. Ja, den ene er bare ulv. Da er vi ready for take-off. Jeg vet ikke antall høydemeter, men jeg vet at vi begge er spente på om vi kommer oss helskinnet ned. Vi går forsiktig, vi har bikkjene løst, vi binder det ikke fast til kroppen. Og så prøver vi å filme. Så er det dritspennende. Et skritt av gangen, forsiktig, forsiktig. Uten sauer hadde det ikke vært så veldig vanskelig. Ja. Hvor skal vi dra, ja? Ja. Vi har tatt noen høydemeter nå. Ja. Her. Tove går bratt nedover. Og prøver å holde stav og tau og sekk og alt mulig. Så det er mye lurere å sette seg ned og ikke gjøre det. Hvile litt. Dumme sauer! Godvekt av sauemor. Nå løper sauene. De vil bare bort til bua fordi Kiro har begynt å gi lyd. Da
skriker og ser alle sammen her oppe. Ja, de løper ganske fort, altså. Ganske vekk. Men jeg tror dette var veien, altså. Jeg tror dette var veien Asbjørn mente vi skulle gå. Men det er gøy med sånn spenning når det går bra, selvsagt. Ja. Og det pleier å gjøre det. Vi kom oss ned. Vi kom oss ned til bratten. Med 2 gærne bikkjer og en flokk med sauer. Ja. Så det var en utfordring. Nå skal vi gå på sti. Tenk det! Det blir deilig. Ja. Og nede i Bonadalen så ser dere en steinbu. Så er det gamle katta Asbjørn. Fra gammelt da. Her har vi den gamle steinbua. Stilig. Men det er da en steinbu da. Det er det. Så vi har den med i samlingen vår. Samlingen vår. Gausdal fjellstyre heter den. Nei da, han kalte den gamme. Ja. Han kalte den gamme. Det Kaja og bikkjene langs Suabua. Suabua. Så blir nordre langsua bak. Fin liten plass. Vi har tenkt oss videre i dag, men vi måtte innom og se på Langsubua. Så er det bord og stoler og ovn og ved, kjøkkenkrok, tove og sengeplasser. 4 sengeplasser. 4 sengeplasser, så her Masse plass på gulvet da. kunne vi vært hvis vi hadde hatt behov for det. Da vil vi ha pause utenfor her, og så vil vi prøve å gå lenger. Klokka er bare 1. Ja, vi skal gå lenger, men vi skal ha litt pause først. Ja. Skal vi gå til en annen Nonkjønnbua skal vi prøve å gå til da. Ja, hele dagen. Ja. Ok. Her var det lett å gå da, men jeg skulle ønske vi fant en sti. Ja, jeg ønsker meg en sti. GPS-en min og din sier litt gode sjanser til å lese terrenget. Så skal vi klare det. Ja, vi skal klare det. Nå tror vi at vi oppdaget steinrøysa, holdt jeg på å si. Steinbua borti Det er spennende I horisonten å være der. på jakt sånn, altså. Ser du hytta vi leter etter. Så har vi fått tatt inn på Nonkjønnbua. Tove lager middag. Det er siste dagen vi har gass, Kaja. Det er lite gass igjen. Ja, det er lite gass igjen nå, altså. Det er det, ja. Åja, så det hjelper å riste på. Ja. Der kom den i gang. Men nå er det fest, da. Nå er det Skikkelig fest her i dag, ser dere det? kaffe og seimen og Oi, Orion-kjeks. Og så tok Tove da litt pulverkaffe oppi koppen min. Det hun glemte var at jeg hadde kaldt vann der. Så det er jo deilig. Det er det vi må leve på heretter. Havregryn i kaldt vann, supper i kaldt vann. Det er ikke så ille. Kakao i Du kaldt vann. tuller nå? Nei. Ja, det er bare en dagsmarsj igjen til bilen. Ja, kanskje. Jo. Den spørs hva du klarer. Ja, nei, nå skal jeg se på Nå skal jeg se på kartet, altså. Nå skal jeg se på kartet hvor langt jeg har gått i dag. Her kan vi jo bo til snøen kommer. Ja, da må vi flytte for at døra går utover. Så når snøfonnene legger seg, da går det ikke an å bo der. Se her, vet du. Her kommer Tove mor inn og bøye seg. Til og med Tove må bøye seg. Ja. Her er det mørkt nå, altså. Da koker vi suppevannet på denne fine ovnen her. Det er veldig bra. Og så skal Kaja sove der. Og så skal Tove sove der. Jeg synes det er så koselig, altså. Å være i en sånn steinbu. Prøver vi å få inn noen værvarsel på telefonene.
har Kaja fått inn værvarsel for det neste døgnet. Ja, og her er det oppsvarsel for Langsua nasjonalpark fra 15.8., det er i dag, til i morgen 16.8. Vi venter en front som vil gi regn og regnbyger fra natt til onsdag fram til midt på torsdag. Det kan komme 50-70 mm i løpet av 12 timer, stedvis over 20 mm på 3 timer. Jeg tror vi holder oss her i Steinbua, den har stått i hundrevis av år. Ja, vi har tenkt å gå tilbake til bilen etter det været. Ja, jeg tror det. Her kommer Tove i døråpningen og lurer på om nordene har tatt meg. Det er noen sånne spennende historier om dette stedet her, om at hvis du sitter og titter ut vinduet om kvelden, så kan du se noe lys over der på fjellet på den andre siden. Jeg tror vi la oss før det var så mørkt at vi så de der nordene i går. Hei. Ja, hei. Nå skal jeg bøye meg så ikke jeg kolliderer i taket her, det. Ja. Nå er vi klar til å gå en dagstur. En liten tur. Ja, Jomman, nå skal du ut og sage ved. Ja. Syver. Syver står og sager ved, han sager store kubber. Jeg tar de minste. Du tar det minste. Her er ryktas og vedbod. Det er en artig form for oppskjært ved her inne, som jeg gjerne vil vise dere. Se her. Vi snakker om at det er lagret inne. Og der ute er dassen. Hver enkelt stokk har en motorsagerand langs hele stokken. Det er for at den skal tørke litt her. Fire er de, vet du. Ganske fornøyd med å være i en steinbu akkurat nå. Fyre på ommen og ha det godt og varmt og tørt. Ute er det skikkelig regnvær og tjukk tåke. Noens kjønnbua. Et fint sted å bo i regnvær og tåke. Ja, deilig å være inne og kunne fyre da. Så takk til Gausdal fjellstyre. Siste natta vår i fjellet. I morgen skal vi gå til bilen, og da er denne turen slutt. Våkner opp til strålende sol. Se på Snøfjellet. Ja. Wow! Nå går Langsua-turen vår mot en ende. Da har vi vasket oss ut. Og vi har pakket sekkene. Og er klare for hjemmers til Øvre Revsjøen. Tove skriver i hytteboka. Tove prøver å lære Kiro å gå bak. Så går den mellom beina. Ser vi bilen nede ved Revsjøen. Ikke mange kilometerne igjen. Det er trist, men samtidig så er det deilig å ha gjennomført. Ja. Ja. Seier. Seier. Mestring. Da er det vel gjennomført. Gratulerer, Tove. Så, takk for at dere var med på tur. Vi har kost oss, så håper du har gjort det du også. Velkommen igjen. Husk å abonnere. Kommenter og trykk likes og si hva du mener om ting og tang. Så skal vi på flere eventyr. Og har du noen gode tips til eventyr for oss, så tar vi gjerne imot tips, altså. Ja, fordi at I Norge. i Norge. For at den turen her i Langsua, den er blitt til på grunn av tips fra en av dere. Er det noe mer du gjerne vil ha sagt, Tove? Nei, bare fantastisk tur vi har hatt. Fantastisk tur vi har hatt. Anbefales.
passe tur som gir utfordring til vår styrke. Og i Langsua tror jeg det er så du kan lage passe turer for enhver styrke. Så takk for oss. Ha det bra.